Hallo, hallo, det er Tigersager, og velkommen til en ny episode av LSPD First Respond. Skal vi se, nå har vi med en... Skal vi se, en fyllekjørere. Det er antagelig han der. Han vil jeg gjerne få arrestert. Så kompis, du må pull over til siden. Du skal stoppes. Kom igjen. Kom det over. Umiddelbart. Ja, du ser at jeg stopper deg, så er det ikke så tull på meg. Hvis jeg er smart nå, så må jeg bare vente litt eller annet. Fordi hvis jeg ber han om å kjøre nå, så kommer han til å krasje rett inn i her bilen der, for de stopper jeg ikke, for å si sånn. Men heldigvis har jeg kjørt den inn der da, så det var greit. Og har vi flaks nå, så... Ok, han stopper der. Det er ikke helt... Det er ikke så gærent det. Men jeg må plassere bilen min på en litt ok måte. Sånn. Jeg vil egentlig bare be dem gå ut av bilen med en gang. Hei. Hei. Kan ikke du bare gå ut av bilen med en gang? Og så... Hei, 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 stopp hva du gjør! Sånn. Ned på kne. Ned på kne. Umiddelbart. Der, ja. Hender bare på ryggen. Der, ja. Nydelig. Sånn. Arrest. Suspect. Jeg så ikke noen grunn til å bare ta nøklen hans, fordi han var... Se, Marcus Durand. Marcus Durand, ok. Marcus Durand heter han. Marcus Durand. Var det ikke sånn da? Ja, jeg tror det. Hvis ikke det var det, så var det synd. Ja, han, lisensen hans, den har gått ut allikevel, så... Dette var den siste kjøretur, dessverre. Måtte den dessverre igjen, fordi vi fyllekjørte, så det egentlig ble bra. Nå... skal jeg flytte bilen din. Se, sånn, da var bilen flyttet. Og så... ønsker jeg å... flytte bilen min litt. Sånn. Da fikk vi bilen ut av veien, så trafikken kan fortsette videre. Når det gjelder han, så skal jeg ta han inn i bilen, men jeg skal tilkalle noen som kan ta med seg. Så du kan bli med inn i bilen min en tur og sitte litt der imens. Sånn, kom deg inn i bilen. You sorry, du har arrestert, du. Tviler at noen som fikk et oppdrag her. Så, da gjør vi sånn. Og så trykker vi på null. Sånn, vi må tydeligvis gå ut av bilen for å gjøre det der. Kom igjen da. Ja, det var for jail, ja, selvfølgelig. Sånn, da kommer den transportbilen der og tar ned seg han fyren her, så jeg slipper å bruke tid på det. Det er det som også er en av fordelen med dette spillet her. Så det er egentlig bare å sitte her og vente til han skjønner hvordan han skal kjøre den. Han jobber sakte men sikkert med å komme seg gjennom her. Det er greit med. Sånn, da kommer han der. Så vil han nå ta den til å bli politibilen, renner jeg. Sånn, ja. Da er det egentlig bare for meg å kjøre bortover. Sånn. Så venter vi til han har kommet seg inn i den, og så får jeg melding om at han har blitt hentet, så da er han buret inn. Creative Drunken Driver Event. Jeg tror det er her denne karen her, som driver og fyllekjører.
Dette er han som fyrkjører. Så da kan vi egentlig bare stoppe han i samme slengen. Her fikk vi plutselig noe å gjøre. Sånn. Altså, du må ha fram stun gunnen, eller så kan det faktisk bli direkte og farlig. Hei! Nei, drit jeg, slutt og mass. Hei. Hei, hei. Må ut av bilen. Umiddelbart. Åh! Hvorfor skal han... Hva driver han med? Ja, så kommer det selvfølgelig en tulling og kjører meg rett ned. De, altså, det er mye så faen disse folk her, at det... Men uansett, du er arrestert, så du er ferdig. Sånn, og da arresterer vi deg. Sånn. Så trenger jeg en... Da trenger jeg en pick-up for den der. Sånn, så må vi få den bilen her inn på siden. Så blir hun hentet nå. Og så går vi inn i bilen. Sånn. Ja, er du dum, eller? Jævla idiot-sjåfør. Så hun er bare god full, så hun var jo egentlig bare å få burra igjen. Så da kjører de av gårde. Har vi enda en firekjører? Kødder du nå, eller? Er det ikke mange som fyllekjører her, da? Jeg tar jo en etter en etter en, da. Sånn. Pull over. Du skal også arresteres. Er det ikke det? Jeg føler deg bare arrestere for fyllekjøringen, da. Kom igjen, da. Det siste jeg ville gjort var at du skal fylle kjøre rett foran en politibil. Da er det sånn som å be om å bli stoppet, egentlig. Jeg skjønner fremdeles ikke hvorfor han fjerner våpen sitt vei igjen. Men, greit. Hei. Hei. Bare gå ut av bilen, ja. Sånn, ned på kne. Så arresterer vi deg. Og så får vi noe til å hente deg også. For nå har vi en av et ordentlig oppdrag i stedet for bare sånne fyllekjørere. Det begynner å bli litt mye av det her nå. Og nå får jeg bare vente til transporten hennes kommer. Ja, fuck deg, ja, du, jeg er politi. Sånn, der har vi transportbilen vår. Igjen. Sånn, vær så god. Ta den med deg. Da har vi et oppdrag. Og da er det en eller annen idiot borte her som vi skal prøve å stoppe. Han fyren holder på å kjøre rett i meg, faktisk.
Det er vel en motorsykkel-dude vi skal stoppe i dag. Den, hallo. Stopp. Ok, vi får ta oss og hukke han inn. Ikke denne. Åh. Hallo, jeg er politi, flytt dere. Sånn, og da bare tar vi dekket på den. Så ser vi hvor langt han kommer med det. Trafikk er det dekket. Vi kan gjøre noe som ender litt mer morsomt, og det er at vi stønner sjåføren, rett og slett. Ikke gjør noe brått nå. Kom deg ned. Ned på kneet. Get on your knees. Sånn, da fikk vi de. Og da trenger jeg transport for de. Så han går til å prøve å stikke inn på politiet. Sånn, da har vi bestilt transport for de to gutta her. Sånn. Nå har jeg satt hånden på dem, men jeg har ikke løftet dem opp, så nå har jeg full kontroll på dem. Så det er egentlig bare å vente på at denne transportbilen der kommer hit, og der kommer den plutselig. Sånn, da må de to gutta der bli med resten. Herregud, folk kjører jo sånn gale her. Ja, hva er galt med det? Hvorfor viser du fingeren til han har registrert, tror du? Sånn. Skal vi se, vi har et oppdrag her nå. Skal vi se, fuck det der. Sånn. Da må vi bare kjøre gårde. Og sånn her, sirena mi, den hjelper, den har ikke sånn kjempeeffekt alltid. For da ser du at bilene, de gir jo fullstendig faen uansett. Kan ikke dere bare stoppe her da? Please. Så gjør dere meg en tjeneste. Jeg må faktisk være bak dem. Ja, det var faktisk et mer passende sted å stoppe, så det er greit. Stun gun, fremme, alltid fremme. Hei. Det jeg kommer til å gjøre nå, kommer til å sørge for at den kommer til å stige. Prøv å stige ikke at jeg er helt sikker på. Men jeg vil ha nøkla deres. Nei, men for faen. Bare løp. Løp nå. Stop what you're
That's right, stop what you're doing, get up. Ja, hun dabba, greit. Jeg skjønner hvorfor hun dabba, men hun gjorde i hvert fall det. De har sprengt politibilen min, så jeg må... Uansett få tak i hun kjæringa der. Har jeg litt flaks nå, så løper hun ikke fortere meg. Ja, det ser ut som jeg kanskje tar henne igjen. Sakte men sikkert. Kom igjen. For nå er det like før vi bare stønner henne. Eller, hvis vi greier det. Ja, det greide. Det gikk. Du prøvde å tenne på bilen min. Eller, du tente faktisk på bilen min. Du ødela den. Så, du arrestert. Venninna di dabba, så du... Sånn går det. Ja, jeg trenger noe transport, så der kommer transporten. Sånn. Så får vi se hvor lang tid de bruker på å kjøre hit, da. Fordi de surrer noe jævlig, de folka hotell. Hvor ble de av? De kjører den deres der, tok en liten U-sving. Hello. Her er hun. Ta henne med deg. Hun skal i fengsel. Sånn. Da var det i orden. Nå har vi en sånn her drunken driver-sak igjen, men jeg har ikke noen bil, så jeg må skaffe meg en ny politibil. Men det kan vi gjøre i neste episode, fordi folkens, jeg tenker å avslutte episoden herfra. Så... Tusen takk for at dere så på. Hvis dere liker denne serien, så trykk på like. Og hvis dere er ny på kanalen og ønsker å se mer av det jeg driver med, så husk å abonner. Yes, ha det bra!